ta i sted. Det hang jeg meg opp i, og den glemte jeg faktisk ikke. Men da traff du bunn første gang. Ja. Var det det du sa? Ja, det var vel da... Hva innebærer det? Nei, det var jo da jeg jobbet i trygdekontoret fra 2010 til 2013-14. Og jeg hadde en intern leveregel om å ikke bruke heroin på NRK. Hvor lenge var det? Nei, den holdt jeg faktisk, jo, men jeg brukte Subutex. Men det spiller jo ingen rolle om jeg røyka rett utenfor, rett før eller rett etterpå, så det var bare en tulleregel. Men hva Subutex? Subutex, det jo sånn substitusjonsmedisin, buprenorfin, som liksom har en demper abstinenser og gir en viss eufori. Jeg har faktisk fått meg noe, etter å ha vært i rusbehandling med mye folk fra landene, at det brukes som rusmiddel blant en del miljøer rundt og forbi det ganske land. Helt absurd i mine øyne, men... Ja, det er visst det. Beslektet til metadon? På, nei, på altså vis, buprenorfin eller? Er en sånn kjemisk fremstilt opiat som, ja, er så kjedelig å snakke om, synes jeg, men det er, ja, men det er bare sånn folk henger med på... Nei, det er jo LAR da, det er det LAR-systemet i Helgevold, ikke sant? Hvor vi skulle få folk på metadon, etter hvert på Subutex og Subuxone spesifikt, fordi det ikke går an å sette det i sprøyter, så det går ikke an å ta overdose, og så videre, og så videre. Okay. Så Subutex er jo... Et substitusjonsmedikament da, som skal holde på en måte av gata på en måte. Men jeg ble jævla syk av bivirkningen, for Subutex har jævlig kippe bivirkninger, i hvert fall for meg da. Ble suicidal og ja, gikk jeg på mye annet rart, men jeg ble feit og jeg ble deprimert og... Suicidal, var det liksom en ny komponent inn i mixen av problemer du hadde liksom. Ja, da er vi litt fremme i tid igjen, men hvis vi er 2013 så er i hvert fall prøver jeg å liksom få livet til å gå sånn halvveis opp med jobb i trygdekontoret og diverse andre prosjekter på siden, og liksom på vei inn i en dyp avhengighet hvor jeg liksom prøver å jonglere. Subutex er også en av mange grunner til at folk går på, for eksempel Subutex er jo rent økonomisk. Det er jo mye billigere enn heroin, ikke sant? Så jeg prøver å få livet til å gå opp, men de jeg jobbet med, ja, kort fortalt så sa de på en veldig pen måte at dette går ikke lenger. For var du hvor åpen var du med NRK-kollegaene dine og sånn da? Nei, det er litt vanskelig å snakke om egentlig, fordi jeg er flau eller noe sånt, men jeg har liksom ikke lyst til å psykologisere disse andre menneskene som egentlig bare vil meg vel. Og det var jo på en måte sikkert veldig sårende for dem at jeg på en måte ikke tok jobben så seriøst. Men igjen så er det jo vanskelig når man sliter med rus. Altså det er komplekst, jeg vil liksom ikke... Kort fortalt så fikk jeg i hvert fall beskjed om at dette fungerer ikke, du må i behandling og komme tilbake eventuelt eller et eller annet, og det prøvde jeg på, faktisk prøvde å komme tilbake også. Jeg avsluttet min første behandling etter et par uker og prøvde å komme tilbake. Jeg tror argumentet mitt, det var første gang på Kirkens Primer, så tror jeg var sånn, ja, vi skal lage episode med Elisabeth Nordheim, jeg må tilbake. Jeg spurte Elisabeth Nordheim å være med Herman, og da sa hun at det kom til å bli så jævlig mye bråk at det var ikke lenger. Vet ikke, hun har en sånn elsk-hat-forhold til meg, det er litt morsomt. Men jeg har ikke det til alle, men det er jo sånn... Sikkert. Men, ikke et vondt ord, mener men, nei, uansett, jeg har møtt det mange ganger, jeg synes det er kjempegul. Det er morsomt. Men så kom jeg tilbake, og så funket det ikke. Og da liksom bestemte jeg meg for å gi opp mediekarrieren. For en stund i hvert fall. Og ta behandling på alvor. Og med faktisk... ikke lovnade, men med... Døren var ikke helt stengt for å komme tilbake, men den åpnet seg aldri igjen. Ja. Uten at jeg skal legge skylda på noen andre, jeg tror ikke jeg ville åpne. Sant. Men hva var rollen din i trygdekontoret? For du... Ja, den var jo mangeslungen. Ja. Nei, det var en god tid der, var det ikke det? Jo, det vil jeg si. Jeg har jo alltid vært fan både før og etter jeg jobbet her. Forsvant programlederen her. Jeg har alltid vært jævlig fan av Seltzer og trygdekontoret, både mens jeg jobbet der og før og etter. Men når jeg jobbet der, helt uavhengig av meg sikkert, så var det en god periode hvis man ser på antall gullruter og sånn, men også noen av de beste episodene. Det er jo helt tilfeldig sikkert, men det var liksom... Ja, noen, inkludert meg, anser jo kanskje det som... et av mange høydepunkter da, i det 10 år lange... 10 eller 11 år, eller hvor mange år de holdt på. Jeg var med i 5 sesonger, det vil si 2,5 år. Det ble liksom aldri avsluttet heller. Helt ærlig så fulgte jeg ikke med på slutten, altså. Jeg hadde ikke mage til å sitte og...
Åh, har du følt at kvaliteten dalte når du fått ut det? Nei, nei, jeg var bare trist og liksom føler at... Nei, jeg vet ikke. Du ikke var en del av det lenger. Jeg holdt på med mye annet også. Ja. Men det lille jeg så etter jeg sluttet, så var det jo knall liksom. Men det all Thomas Lager blir jo dritbra. Ja. Ja, det faktisk er sant. Men, veldig mange av de one-linerne og anekdotene også. Det liksom Tony Soprano og Thomas Helser med samme initialer som har gitt meg mest. Mm. På mange måter gitt meg mest inspirasjon. Mm. Det er liksom det er morsomt, for når jeg hørte den Else-episoden som vi snakket om før vi gikk på i dag, at den der, hvorfor det må være så jævla klippt og så jævla kort. Og det, sånn der, det var alltid sånn der min... Det er faktisk, det har jeg snakket om flere ganger i podcasten her, at det har vært sånn litt av ideen eller feelingen min av å lage noe sånn som det her, er at jeg skulle alltid, når Trygdekontoret var på sitt aller beste, var i det programmet ble rundet og satt over til konsert. At liksom, det er en ting med, kanskje med debattprogrammer, og sånn som Trygdekontoret, noen TV-programmer, lineære programmer, sånn, burde hatt en åpen slutt, på sånn, akkurat som fotballkamper, sånn, ja. Vi holder på så lenge vi er nødt til å holde på, lenge vi må holde på. Ja, men sånn på en måte, vi er ferdige når vi er ferdige. Men selv Trygdekontoret som var ansett som, liksom, der fikk folk snakke. Ja, og der, det var jo... Men selv der så var jo jeg... Ja, det var jo de... Jeg tror vi gikk litt frem og tilbake, en time, 45 minutter, 50 minutter, jeg husker ikke helt. Men liksom selv der så var det alltid sånn, faen, jeg tror vi må klippe bort det, og faen, jeg tror vi må klippe bort det. Det beste var jo å sitte i klippen, liksom. Ja. Selv om det ikke var min rolle. Men jeg husker da igjen anekdote. Rett før det smeller hardt i treffer bunnen, da, eller hva du kaller det, så var jeg liksom ganske høyt opp. Og det var researcher, bare researcher i Trygdekontoret ga en enorm status, for det hadde jo så utrolig høy status til programmet. Mm. Så var det sånn, jeg fikk jo skrive i VG, da ble det en del av de kronikkene jeg skrev, og det var lenge før jeg begynte å skrive om ruspolitikk, var jo helt usammenhengende vrøvl, selv om det var et poeng her og der. Det ble titteren din i kronikken? Ja, det var en research, det var mer enn nok for å klippe kort. Ja. Men jeg husker ja, igjen en anekdote, som det blir mange av her, alle vet kanskje hvem Trond Kvernstrøm er. Trond Kvernstrøm, ja. Han, nei, det tror jeg ikke. Altså, vi må huske at folk flest vet ikke fyrste. Hvem. Ikke onde, men... La oss da bare en kjapp recap. Altså, Trond Kvernstrøm, han startet opp Monster. Ja. Som var sjef i TV2. Ja, som var sjef i TV2, men Monster var de som lagde det. Han startet som klipper. Han litt sånn Medienorge Stordalen. Han startet litt som å selge jordbær, og så endte han opp med å eie hele... Men det er en referanse som folk tar, da, det er at Idol... Ja. Ble jo til av Monster, ja, ja. Og da ble Monster liksom en av de store de har produsert masse TV-serier. Han er en gigant, rett og slett. Ja. Og det var en periode hvor jeg og Selsi var veldig nære, både på jobb og privat, og vi holdt på med Trygdekontoret Live, med Leo Eikic og Chartersveien. Det reiste Norge rundt med Frode Saugs. Det var kort vei til Lasse Hallberg også, da, tenker jeg. Ja, han var med, jeg husker jo. Jeg var jo også den som gjerne ringte og boket gjest. Øystein Haglund, en av mine aller favorittmennesker, som var min... som er liksom kalt Bautan i Trygdekontoret da, som har jobbet, du vet kanskje den der? Nei. I NRK, som har jobbet i Limo og jobber i sommeråpent og, men han var liksom den joviale Bautan fra Hedemark. Ganske sikker på Hedemark. Øystein, tilgi meg hvis det er feil. Liverpool-fan dessverre, men altså han var liksom Bautan både sosialt og profesjonelt da, som var liksom, når jeg begynte å jobbe der så var det han som ringte folk og boka. Men så fant de ut at jeg også var ganske god på det. Og så var det noen folk som ikke kanskje var så gøy å ringe og bukke, eller var, som passet bedre for meg. Eller jeg fikk i hvert fall en rolle å ringe og bukke liksom de liksom sære elementene ofte. Som for eksempel? Jeg har mange historier der, altså, men Per Fugle for eksempel, når vi skulle overtale han til å være med på Parasite Motel, husker du det? Når vi lagde sånn parodi på Parasite. Stemmer. Når vi skulle få Per Fugle til å stå og disse Eivind Trædal, mens han tok sånne push-ups som sånn manualer, han var ganske syk også. Vi snakket med Eivind Trædal allerede da, altså. Ja, ja, Trædal var med. Ja, ja. Var han inne i et Trygdekontoret flere ganger også? Hvem av dem, Trædal, eller begge to har vært med hvertfall en gang. Flere ganger? Altså som gjest, men ja. De var jo med på denne tulleserien. Og han var også med, Trædal. Det var jo det når jeg jobbet i Trygdekontoret, da vi begynte å lage, eller ikke fordi jeg jobbet der, men mens jeg jobbet der så begynte vi også å lage disse tulleseriene. Mm. Parasite Motel og Mot i brøstet parodi, det var jeg ikke så mye med på, men ja, en del av disse morsomme... Parasite Motel var kanskje i hvert fall når jeg jobbet høydaren da, vi fikk fugle litt og... være med, og da spilte vi det ganske sent på sommeren, iskaldt
for folk skulle være i badedrakt og sånn, det skulle være liksom svømmebasseng. Så var, var det, er det Høyer? Er det en sånn gullsmed... Høyer ikke den kleskjede? Kleskjede, jeg tror det var Høyer, som har en sånn bolig på Slemdal, som brukes ofte av NRK, som vi fikk overtalt. Det var veldig mye, og igjen shoutout til flere, Øyvind Fukt, som var, skrev fantastiske manus til disse humorgreiene. Mm. Og jeg var jo helt ute. Og, men altså, den samtalen hvor jeg skal overtale Per Fugli til å være med på dette her, til å sitte og... til, det var da... Det er Øyvind sine replikker da, men hva han sier for noe, det er det jævla træder eller sånn. Jeg skal ha liksom, det eneste han tenker på er meksikanske avokadobonder og deres, liksom. Altså, jeg husker ikke replikkene, jeg anbefaler folk å gå og se det på nytt, for det er utrolig håndverk av Øyvind Fugt. Humormessig satire, tatt, tok samfunnsdebatten på så jævlig på spissen, og alle som var med tok var jo der i selvironiens navn da. Elisabeth Skarsbø Moen, Per Fugli, Trædal, var det hun der? Iselin Mikkelsen, den der porno-skuespilleren fra, fra, faktisk fra Paradise, og Inge Merete Hobbelstad. Det var helt galskap, den casten. Men den samtalen hvor jeg skulle overtale Fugli da, til å være med på dette her, og han er allerede ganske syk, og jeg tror han er i ferd med å gi ut Dans med døden-boka. Og han har vært med på, som gjest, og liksom følte at han, han sa jo ta vare på flokken din og det greiene der, ikke sant? Ja. Det var liksom, det, sånn, det var et verdig punktum for hans trygdekontorkarriere, om ikke annet. Mm. Men det ble jo liksom stående. Og så skulle vi få med en runde til da, på dette her. Det er mulig, jeg surer med kronologien her, kanskje det var omvendt. Men uansett, jeg skulle faen med da, den samtalen filmet Øyvind, den ligger et eller annet sted. Den er helt episk, altså, hvordan jeg overtaler han. Fordi liksom, ja, ikke sant, du kjenner jo kanskje meg, altså pappa er jo en bauta i psykiatrien, og du som, ja, altså det var bare sånn helt ville resonemanger om hvorfor liksom, vi hadde en eller annen slags connection, og så skal jeg da dra det videre til, vil du være med på en helt, altså han skjønner jo ikke hva det er engang, men det, en spoof, spin-off på Paradise Hotel med Trædal og disse andre. Vi fikk han med da. Ja. Så sånne booking-samtaler har jeg jo... Men uansett, Kvernstrøm da. Ja, det var... det var en periode der hvor vi jobbet... Jeg jobbet jo mye med Hasse Ho på den gjengen som jeg gikk i klasse med på Vesterdal, så jeg gikk der andre gangen. Folkt, Hasse Hope, Magnus Devold. Ja, og dere var jo sånn som tok liksom dette her til et nytt nivå med tweet for tweet. Ja, først bli... At Home da. At Home? Hva på var det sånn? På VGTV. Det var Hasse Hope som skulle inn, inn på Facebooken til kjendiser. Åh, fy faen. Det var jævla funny. Det var liksom... Det er dritbra. Det var å kikke i mobilen. Og så lagde de jo Paradise Hotel live meta-kommentar. Det er også en sånn glemt perle. Hvor vi lagde et sånt program hvor Selser og masse andre morsomme kjendiser sammen med Hasse Hope og Øyvind Fugt satt i studio VGTV og live kommenterte Paradise Hotel med sånn der meta, det var sinnssykt morsomt.